Hei sånn og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Sportsdag her med meg I dag. Jeg bare sier frem med en ønskan at den episoden her, den kommer til å bli veldig kort. Årsaken til det at jeg spilte inn en episode, og så tenkte jeg at yes, endelig alt I orden, og alt fint og alt sånn her. Skrudd av alt av opptak og alt sånn, og så skal jeg bare sjekke etter en ting I den mappa der hvor de tingene her ligger. Altså alle opptakene da. For det andre kan du da. Jeg skal fortelle videre etter at jeg har fått bare den kappen her. Den her var ikke avgåstig da. Åh nei! Åh! Men I alle fall så ble ikke noe av hverken da Asylum Challenge, som kommer snart, eller som har kommet. Jeg litt usikker på hvilken dag den blir kommet på. Og Spore ble ikke spilt igjen. Så jeg ble rimelig forbanna når jeg fant ut at en time Let's Play var blitt borte. Så da må jeg bare prøve nå å få spilt igjen på nytt. Klokka nå halv to natt til søndag, så jeg rimelig kjørt. Jeg har sittet og spilt inn siden klokka var halv ti, så det begynner å bli ganske mange timer da. Så ja, men det som I hvert fall skjedde I forrige episode var at vi ble venner med noen av de som var rundt oss. Og så har vi skiftet som gjemmer her. Og mens jeg da var på vei da, til Øvva, Kuri, hva skjer med deg? Prøver du å angre på meg, så angrer jeg deg. Ja. Men I hvert fall så da prøvde jeg da å komme meg til det, og så begynte jeg da å angripe noen. What the f***? Hvem var det? Kan jeg kaste den på en av dem? I alle dager? Oi, sus! Men nå datte jeg litt ut av hva som skjedde her, men jo, og så mens jeg da var på vei til det nye reviret, så gikk jeg da I angrep på noen andre, og hvor de her? Baba gutt? Og så gikk jeg da I angrep på noen andre, og så hadde jeg da bare to sånne stamina-poeng der. Og så tenkte jeg at, fordi de gikk I gjengopprør mot meg, så jeg tenkte at, vet du hva, nå må jeg bare stikke av, fordi det kommer jeg aldri verden til å klare. De her kommer jeg aldri til å klare å bli bønne eller noen ting. Så det jeg da gjorde da, var jo at, vet du hva, jeg prøvde å stikke av, og han ene følte etter. Meg skikkelig lenge, og jeg klarte da å få løpt fra ham på en eller annen måte, ikke spør meg hvordan jeg klarte det, men så kommer det da plutselig en skikkelig svær, altså jeg vet ikke om det var dinosaur eller hva det var for noe, men det var I hvert fall helt gigantisk svært monster her, og han hadde jo da 1000 I sånn stamina, jeg hadde jo bare 2, ikke sant, så det var jo ganske feig match det her. Og jeg tenkte bare, å herregud, ikke se meg nå, vær så snill. Så jeg klarte da å snike meg forbi han, men jeg klarte ikke å snike meg forbi han allikevel. Så enden på viset var at han plutselig kom og angrep meg bakfra. Og jeg fikk så panikk, og det var jo akkurat det jeg var på vei til å si ha det, sant? Så... Åh, jeg skulle så ønske at jeg skulle ha fått opptak fra den, for det hadde vært en artig episode. Altså, jeg kjente pulsen min slå, så jeg var skikkelig forbannet på det nye programmet. Og for å si sånn, det blir ikke noe videre med det programmet. Det kattes I natt når det... Jeg må kunne stole på programmet mitt, at det gjør opptak. Og det kunne jeg tydeligvis ikke gjøre med det programmet. Fordi da, to av lettvennene mine ble borte, og jeg har virkelig ikke tid
til å miste noen som helst Let's Plays I løpet av uka. Fordi jeg har litt begrenset med tid til når jeg kan få spilt inn. Så det at jeg da mistet en time med Let's Plays, det faktisk ganske krise for meg. Så det skal da bli da denne episoden her litt kort, og jeg tror nå at jeg har fått oppdatert på det som skjedde I forrige episode. Håper jeg I hvert fall. Jeg tror ikke det var noe sånt særlig mer. Det var en sånn tribe som jeg prøvde å angripe helt på slutten der, som jo som jeg da altså den ene ble plutselig bare borte, stakk av. Jeg klarte ikke å finne det helt klart. Så ja, det målet klarte ikke om å da felle fire av den tre. Den var ingen steder. Nærmere, men ikke gå så nærmere hele tiden da. Da tror jeg vi får større hjerne på. Men jeg vil også få takke for at dere viste så utrolig engasjement for å spille her. Det var jo litt stresset på forhånd på hvordan dere kom til å ta imot det spillet her. Fordi når jeg da har spilt andre spill tidligere, så har det vært litt sånn så som så med hvordan dere tatt imot, dessverre. Så, men jeg var I hvert fall veldig glad for at dere tok det godt imot. Og jeg håper at dere fortsetter å ta det godt imot. Og igjen, jeg beklager veldig for at den episoden her blir veldig kort, men jeg utrolig sliten I hodet akkurat nå. Å sitte og snakke med seg selv da I 4-5 timer, det faktisk ganske funktig også. Så jeg håper virkelig at dere har forståelse for det, og at jeg da kommer sterkere tilbake med de Let's Playsene her. De her har jeg ikke lyst til å tulle med, så dem går jeg bare glatt forbi. Kan vi prøve å ta noen til deg? Ikke ta meg, jeg bare vennlig. Herregud, det løp av din idiot! Takk og lov, så må jeg ikke bare starte hele greia på nytt. Jeg blir bare sendt tilbake til hjemmeleiren min. Herregud, pulsen nå, altså. Den høy. Men det noe sånn der begrenset hvor mange lyr. Nei, jeg mistet den. Så kjedelig. Nei, da gikk jeg opp igjen. Takk Gud. Jeg vet egentlig ikke helt om jeg har lyst til å løpe tilbake de her, for det vel de som drepte meg nettopp. Eller var det det? 25, og jeg 27. Dem klarer jeg lett. 32 da, så den jo litt sterkere. Ja, jeg tror det skal grøbe. Men de her var jo egentlig ganske søte. De ville jeg bli venn med. Synger de? De er jo ikke bra. Nei, det skal ikke være med etter. Det går ikke bra. Nei. Det skal jeg ikke. God, så vi får bare drepe det. Ja, men da kan vi stille. Fight! Hvis dere ikke vil drømme med meg, så... De har ikke droppet meg, altså. De så feige. Kan du bare løpe litt unna? Jeg har ikke et mål. I visst pokker har jeg et mål, for jeg har tre stykker som står angripet meg bak her. Kan du... Herregud, nå dør jeg, fordi jeg kommer meg ikke løs. Gud, herregud. Jeg har to liv igjen her. Gud, det der var close. Nei, tuller du? Har jeg la felsen gå? Det kan jeg ikke. Herregud. Det der
pulsen min nå, altså, den latterlig høy. Ok, da går vi på deg igjen. De så utrolig feige. Dem, for det var jeg som skulle ta den, og de tok den. Da kan vi jo spise den der, så ikke det noe problem. Herregud, de kjappe! Jeg trodde bare jeg som hadde tid igjen, da. Men jeg har ikke mye liv igjen jeg heller, altså. Come on! Help me back! Forgens! Sagen min kommer til å drepe over det her. Så går vi og spiser den der. Den 12. De har jo tatt 2 av dem nå, så er ikke en så veldig mange borte der. Den 32. Åh, den kommer til å bli tøff. Stopp den. Åh, guri! Den kommer ut på sånn 3 sekunder, da. Du må bare gå litt unna, sånn at du kan spytte den. Kom her unna, kompis. Hva skjedde der nå? Egentlig litt sånn småfeig, jeg bare begynner å ta dem, sånn at de begynner å løpe etter meg, og så løper jeg opp dit, sånn at da hele gjengen min bare går og tar dem. Hva er det en så på der, så jeg tror ikke det noen fiss å prøve å ta dem. Men jeg kan prøve å bli litt bedre, parringsrop. Hva nytt har vi fått med her nå? 250. Der får jeg da bitt på nivå 5, så det egentlig veldig greit. Vet du, jeg tror kanskje at jeg venter på denne. Det ikke noen bitt å begynne å ta tarring og utvikle meg.
å bruke opp unødvendige penger. Men vi kan I hvert fall få en ny slott her. Så det rasende bra. Ok. Men vet du hva, folkens? Nå tror jeg at jeg avslutter denne episoden her. Som jeg sa innledningsvis, så blir denne episoden her litt kortere enn... en vanligvis gjør. Det vil bli lengre episoder, men nå jeg helt kjørt, og klokka nå 13:45, så nå det på tide å si takk og farvel for meg. Men da vil jeg også ha takk for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!